Ja, vi har hatt mange fine dager etter hverandre nå. Det fortjener vi jo, for vi hadde jo en periode med litt dårlig vær også. Ja, det var jo på vinteren det da. Men nå er det i hvert fall helt tydelig at våren er kommet til Nærida. Det er jo bare å se så fint vi har det. Det er rett og slett bare nydelig. Jeg vil ønske alle andre en riktig god dag.